Vi ser först på sida 10, där det handlar om koordinatsystemet. Koordinatsystemet består av två axlar. Den som går vandrätt kallas x-axeln och den som går lodrätt kallas y-axeln. Där de två skär varandra, punkten 0,0, ligger ett punkt som vi kallar för origo. 0,0 är det punkt vi kallar origo. Så har vi da hver av de fire områdene omkring aksen har hvert sitt navn. Første kvadrant her, andre kvadrant, tredje kvadrant og fjerde kvadrant. Så når man setter inn punktet her, så får de sine koordinater. Og et koordinat består av tallpar. Det er det første tallparet. Fortell hvor vi er på x-aksen, og det andre tallet i tallparet fortell hvor vi er på y-aksen. Vi skal da sette inn noen punkter i det koordinatsystemet her. Første punktet, punktverktøyet her oppe, det skal stå i -2, -2,1, sånn det der. Neste punkt skal stå i -3, -2, og det der. Og det tredje punktet skal stå i 2,-1, altså der. Det var da eksempel.